verktøy. De forskjellige, hva vi har brukt da. Vi har jo brukt den skiftnøkkelen. Det vil jo si at for på en del, nå har jeg ikke det her, men på en del, dere så jeg fikk brukt for den der, og vi får jo brukt for den, kan være alle mulige mindre mutter også, og på noen hjul er det jo slik at vi må ha en skiftnøkkel å få av hjulet, særlig bakhjulet. Og heve og senke setet også. Nemlig også heve og senke setet, i forhold til at det er ikke alltid hurtigkoblinger. Så den i stedet for alle mulige type fastnøkler, har jeg med. Så har jeg jo da alltid med Umbraco-nøkler med litt forskjellige størrelser. For veldig mange har jo Umbraco-skruer, så alltid med Umbraco. Det finnes jo noe ja, der, og så har jeg alltid med meg en stjernetrekker. Og så har jeg med meg en liten skrutrekker også, for vi har ikke tatt det, men vi kan se om vi tar litt etterpå. Dette med å eventuelt justere gir. Det er gjerne to ting. En ting er å justere strømpene, en annen ting er kanskje noen ganger kan det være fint å skru litt på giret. Vi kan ta en kort greie om det etterpå. Det er Umbraco. Skal vi se. Så, hva er dette for noe? Dette er en rørtang heter det. Det er en tang. Jeg velger å ha med det. Men den legger vi litt til siden. Du må vel kanskje ikke det. Det er de der til dekkene. For å eventuelt få hjelp til å ta dekket. Men nå har dere fått et tips om hvordan dere skal slippe å bruke de. Så men vi kan jo ha med en sånn en da, hvis jeg er forsiktig med en sånn en. Men vi bør se om vi ikke kan klare oss uten. Stjernetrekker var det. Så må jeg en liten skrutrekker. Liten lett skrutrekker. Det visste vi hva det var for noe. Ja. Og så, hva er det for noe? Pumpe. Sykkelpumpe. Det må jeg ha med meg. Og så måtte jeg ha med meg lappesaker. Og så en... Jeg har med i hvert fall én sykkelslange. Så jeg kan være satt på de fleste typer dekker. Jeg er fortsatt 26 med ventil. Det, da har jeg gjort unna veldig mange. Etter hvert så kjenner jeg kanskje klassen min, så jeg vet hvilke type slanger de trenger. Derfor så er det egentlig, hvis vi bruker sykkelen mye, så kunne vi ha fordelt den 2-3, da har vi i hvert fall dekket opp til alle. Og hvis man er med to lærer, så kan man ha med to ulike størrelser, nemlig. Kanskje? Og så, men har du, ikke sant? Så skal vi se da, dette visste vi godt hva var for noe. Men, ja, så har vi det her, hva er dette for noe? Dette er jo det vi kaller for et multiverktøy. Dette da, vet du, her kan du si, her har jeg mange forskjellige varianter. Så klart. Da har jeg tatt unna litt forskjellig. Det er noe jeg kjøper meg nå, jeg har aldri brukt den. For jeg har bare hatt det. Men det er klart, dette ser jeg kan være en smart løsning da. I noe sånn småttry som det der. Da har du skruutrekker, og så har du litt forskjellige patenter der da. Så noe sånt kan jo være aktuelt også. Men dette, så er det spørsmål. Som jeg er spent på om du vet hva det er for noe. Nei, det er ikke så mange som vet hva det er for noe. Er det noe vits å ha med det på tur? Sikkert. Jeg har det med meg alltid. Ja, sikkert. Du skjønte. Jeg lurte ikke deg. Nei, dette er rett og slett en eikestrammer. Det som skjer nemlig, det er jo at eike kan ryke. Og hvis en eike, et sykkelhjul, det er bygd på en sånn måte at det ser bygd på masse eiker, som strammer opp på begge sider. Og så kan det hende at hvis dere plutselig ser at det plutselig så har hjulet blitt skjevt. Det er dårlig å vise dette på film, dette dekket her var helt uslitt. Så da kan det være at det at hvis jeg strammer den eika der, jeg skal ikke det nå for dette hjulet tror jeg var ganske bra. Hvis jeg strammer den eika der, da vil jeg jo trekke felgen litt til den siden der. For å rette det opp. Jeg er ikke sikkert klar for å få det helt rett allikevel, men det kan jo være en eike som ryker helt, ikke sant? Og dermed så vil kanskje hjulet bli så at du slår inn i bremsene, eller til du slår inn i ramma. Da kan jeg i hvert fall, ved hjelp av denne, så kan jeg få rettet opp hjulet i hvert fall sånn at jeg kan sykle videre. For jeg har ikke med meg ekstra eiker, men jeg har sånn at jeg kan få rettet opp hjulet, så at jeg kan sykle videre. Eller jeg kan, hvis jeg har en liten sleng, så kan jeg bare justere litt, og så få rettet det opp.
Men har vi hatt ordentlig, er en reike som, eike som har rykighet, så får du ikke 100%, og vi skal ikke gjøre det alt for mye, for vi får, kan ødelegge veldig spennende i hjulet. Men derfor er det helt at du får i hvert fall rettet opp så mye, at jeg kommer videre. Derfor er jeg alltid med den, for det er så lett. For det er mye tungt. At det ikke er så tungt å ha med seg. Men hva er dette for noe da? Jeg bruker sikkert den sånn, men jeg vet ikke hva det er. Ikke det? Det er en kjedeavtaker. Eller en kjedekutter og en kjedeskjøter. Det har skjedd, før skjedde det mye oftere, synes jeg, at det røyk kjeder. Men fra tid til annen, så er det at kjedene ryker. Rett og slett kjede på stykkelen ryker. Og da kan jeg ved hjelp av denne, selv om det er godt bort et ledd da, så selv om, hvis det er et kjede ryker da, så dere ser her er masse ledd. Så hvis jeg setter, da ryker der kanskje, da kan jeg ikke ta bort to ledd, og kan jeg skjøte det der jeg skal vise på et annet kjede. For den her gjør at jeg kan tåle ganske mye kortere kjede også, for å komme hjem og sånn. Så det å da kunne klare å skjøte et kjede som er ryket med sånn den, det er lett å gjøre da. Og jeg tenkte, jeg har litt mye av her. Som vi kunne egentlig ha vist da, etter det. Skulle vi prøve å satte på en sykkel da? Bruke 10 sekunder å sette på en sykkel? Det kan være det, ja. Sånn, så skal vi ta den. Men det er der som ikke skal stikke av. Det er alltid litt rann. Skal jeg gå med hånd? Nei, jeg skal bare... Det er så veldig sånn at han... Det var så vanskelig for han. Der kommer han akkurat. Og gjett om det er fort gjort å glemme å trene. Tror du jeg har glemt det noen ganger? Hva da? Ikke tretten. Ja, det tror jeg. Siden du nevner det, så har du garantert glemt det både en og to ganger. Ja. Det er klart. Også, ja. Det som vi kunne lettere ha gjort nå, det er faktisk gjort dette uten å satt på hjulet. Ja. Ikke sant? Da hadde det vært bedre plass. Nå filmer jeg helt close-up på hendene dine, sånn at de ser at du legger de inn i hverandre. Ja, men den der... Den er litt trangt, er det ikke det? Den har flyttet seg litt. Der kommer den. Sånn. Og så få med verktøyet. Ja, nå må den... Da skal den motsatt, jeg vet det. Nå må den på... Da må skru den inn igjen. Du må snu hvert det. Kanskje jeg skal få tatt den... Hei! Den stakken her for meg. Kanskje jeg skal tatt den gamle min allikevel.
Sånn. Nå skrur den der bolten inn igjen da. Skru bolten inn her, nå har jeg alt litt plunder, og så jeg skulle hatt på meg brillene, så jeg ser noe her. Men du skal kjenne akkurat når den klepper. Akkurat når det passer. Der tenker jeg. Så, og vi har fått stramme den da. Så. Nå ser jeg om det her. Sånn, og så. Hva er det du så etter før du skulle den? Ja, nå så. Sånn skal vi løsne den. Sånn. Så må vi jo liksom kjenne på det leddet, at det ikke er stivt. Så liksom vikker det litt fra ned. Vikker litt fra ned tilbake. For et stivt ledd, da vil vi hoppe på kassetten uansett. Der. Sånn. Så. Og først nå legger du den på foran. Ja, det hadde vært faktisk lettere å ikke ha på hjulet. Når vi skjøtta kjede, at du klarer bare husk på å tre helt riktig. Men det er lettere å tre alt riktig da, vet du. Kanskje når du har på, når du ser kassetten for deg. Men det er jo faktisk treen gjennom der og faktisk der da. Så da vil du ha et bedre plass når du jobber. Ja. Men dere, det var, ja, det var noe det da. Med en kjedekutter og sånn, så er det liksom forskjellen da, at du kunne få satt det på igjen. Men dere, til dagstur og sånn, så er vi ikke satt opp med dette kanskje, men på en lengre tur, så er det plutselig, ja. Overnattingstur. Overnattingstur. På litt ulent terreng. Ja, hvis det er riktig uflaks der ute. Men skal vi konkludere da, i forhold til hva vi, det er det jeg har med alltid da, jeg har med kjedekutter, og så har jeg med de to tingene der, for å rette på et hjul, hvis ting har gått skikkelig gærlig. Klappesaker måtte vi ha, en liten skrutrekker, og det gjekket til å ta av hvis dere ikke, men jeg ville prøve sånn som jeg gjorde, slipper du å bruke det verktøyet der, så det er litt til siden, en stjernetrekker, en liten skrutrekker.